store glede av å ha besøk av Norges største popstjerne gjennom tidene. Morten Harket, velkommen! Takk for det. Jeg skal ikke kommentere den titlen. Nei, du, liker du å bli kalt for stjerne? Det tenker jeg ikke på, egentlig. Det greit, det. Nei, for alle andre som møter deg, de blir jo sikkert veldig sånn still, og til og med jeg kjenner at jeg blir litt sånn når jeg møter deg. Har du det sånn når du møter stjerner, som du ser på som stjerner? Nei, altså det er jo et fenomen, kan man si, i seg selv. Og det kan hende hvem som helst. Jeg har opplevd det, jeg har ikke for vane å kjenne den følelsen, men jeg har opplevd det. Jeg traff Denzel Washington en gang, og det plutselig ble veldig merkelig. Så jeg har kjent på de tingene. Jeg har det. Men hvordan er det nå da for deg å reise rundt i Norge? Du er jo vant til hele verden, og så plutselig så er... Ja, nei, det er fantastisk. Er det? Ja, det er veldig ålreit. Det jeg opplevde fort, fra starten kan du si, av Ahas karriere, det var at alle steder er et sted. Ja. Og om du spiller i London, eller om du spiller i Siberia, liksom, eller Sibir, da. Ja. så spiller du for folk, og alt har sin karakteristikk, kan du si, en egenart, og det er noe av de tingene du prøver å få med deg, egentlig. Men det må jo være litt forskjell, Morten, på å spille for tusenvis i Dio. Og så noen oppe i Vågå, liksom, de kjenner på. Det har med våre forestillinger å gjøre, ikke sant? Ja. Fordi alt som du ikke er vant med virker eksotisk, kan du si, veldig lett. Men det er ikke så eksotisk for brasilianere å være i Rio. De bare er det. Og det er det også når du spiller, kan du si. Så det er klart, du lærer deg selvfølgelig å ta inn, ta med deg farvene, kan du si, fra et sted, og lukten, smaken. Ja, får du tida til det, og se det? Nei, veldig ofte ikke, men prøve på det av og til, og griper, blir etter hvert bedre til å gripe tak i de øyeblikkene som dukker opp. Men du spiller for mennesker, uansett om det er i Drammen eller om det er i München. Ja. Og det er virkelig sånn det er. Det er sånn det blir når du har holdt på lenge nok. Og det betyr ikke at du graderer det ned. Du blir oppmerksom på hvor de reelle verdiene befinner seg. Ja. Så, men nå har du vært i Norge og reist, og nå kommer lure spørsmålet. Hva er det fineste plassen du har vært på i sommer? I Norge? Ja, Trondheim. Vær forsiktig. Førte jeg Trondheim? Bra, Morten. Nei, hvis du skal være helt ærlig, da. Jeg har et... Jeg har trøndret opp her. Ja. Nei, men jeg har faktisk et litt spesielt forhold til Trondheim, fordi når jeg begynte med mine egne ting, med en plate som heter Wild Seed, som er nå snart 20 år siden, så var en viktig del av prosessen rundt den, det skjedde i Trondheim for meg. Ja. Da tråkket jeg rundt gaten i Trondheim. Vet du, her er varme meg sånn å høre, Morten. Ja, og det er også på grunn av Nidaros Studio, som jeg hadde en fantastisk opplevelse med. Det var en veldig flott tid. Og jeg likte veldig godt, jeg opplevde hvor annerledes jeg følte at det var å være i Trondheim enn for eksempel i Oslo. Men du vet du at jeg og du kunne ha møttes før? I 1984, da dere var med på det aller første TV-innslaget i Norge, i lørdagssirkuset, så var jeg en av søkerne og en av kandidatene til å bli programleder. Så hvis jeg hadde vært litt heldig og slått ut Rita Vestvik, så var det jeg som hadde tatt imot dere. Okay. Og da hadde jeg stått og gjort sånn som Rita gjør her. Men det kan være vi så hverandre an og tenkte at vi venter litt. Og her høyt over manesjen så har jeg med meg tre gutter. Det er gutter dere, ikke sant? Yes, ja, så vidt vi vet. Ja, jeg mente dere ikke menn. Nei. Nei, det er ikke det. Klarer dere å bli verdensberømt, tror dere, med all den hjelpen dere har fra plateselskap og manager og... Ja, håper det. Ja, du er i gang med å hjelpe oss på veien også. Ja, da skal jeg overlate podiet til dere. Hva skal dere gjøre? Skal vi spille singlen som heter Take On Me, første fra albumet. Ok, vær så god. Say and say.
jeg begynte å bli redd du ikke skulle fade den. Nei, da, vi skal ta den. Men du spurte deg, har du blitt mann? Det var litt av et spørsmål. Men du har i hvert fall blitt mann nå, Morten. Hvordan sier du etter hvert så blir du sannsynligvis det da, underveis. Men du, jeg og du er like gammel. Lurte på hvor den trøya var blitt da, egentlig. Du kastet den nå. Men jeg og du er like gammel, og jeg mener, jeg skal innrømme det. Du ser bedre ut enn meg. Ja, det er dine ord. Ja. Hvordan har du klart å... Du ser jo som en ungdom, en guttunge. Ja, nettopp. Ikke som en mann, med andre ord. Jo, en ung mann, da. Hva gjør du for å holde deg i form? Jeg gjør egentlig ikke noe spesielt, annet enn at jeg hiver kjæresten min på skulderen og går og legger meg når jeg den tiden er inne. Det blir den treningen. Det holder det. Ja, nå er du litt beskjeden. Nei, men jeg har fått den beinbyggen jeg har av mine foreldre. Hvor heldig. Så, jeg vet ikke. Ja. Men det er alltid vanskelig å svare på det, for jeg er aktiv. Ja. Jeg går trapper i stedet for å ta heis ofte. Sånne ting, men jeg trener ikke noe spesielt. Men ser du for deg selv som sånn, på scene som en 70-åring som Mick Jagger, for eksempel? Det gjør, så jeg ble overrasket over, jeg synes han så utrolig bra ut når jeg nå sist, ja, jeg er imponert over rett og slett den spruten i fyren, altså. Ja, så men tror du vil være like som du er 70? Nei, si det, da må jeg begynne å trene til deg. Da får du gi kjæringa på skuldra flere ganger om dagen, kanskje. Du har jo hatt Norges historiens største hit, og nå skal vi snakke litt om hits for 5. september, så har NRKs nye fredagssatsing The Hit premiere. Her er det den fremtidige hitmusikken det skal dreie seg om. Kjente norske artister skal møte håpefulle låtskrivere på jakt etter den ultimate hitten. Bare følg med her. Som vi ser så blir det masse flott musikk, og Marte Stokstad, velkommen. Tusen takk. Du skal være programleder for The Hit. Hva er det her egentlig? Det er en låtskrivekonkurranse hvor ukjente låtskrivere får lov til å pitche låtene sine for etablerte artister, som da kan ta den låtskissa og gjøre den stor. Ja. Og skal gi den ut på direkten. Ja, så her skal de da prøve, eller har alle muligheter for å bomme da på en hit, kan de gjøre? Ja, altså de får sjansen. La oss si hvis du har skrevet en låt da. Ja. Gøy tanke. Jeg har gjort det. Veldig gøy tanke. Har du det? Ja. Ok. Det er et annet program. Men for eksempel så sitter du i et rom, og du vet ikke hvilken artist som kommer inn, så plutselig så går døra opp. Morten Harket. Kjem inn. Ja, da vil jeg dotte over en. Ja, og så må du ta deg sammen, og sette deg opp igjen, og spille låta di for Morten. Og så skal han høre han på mange forskjellige låter, og så på slutten av programmet da, så står artisten på scenen med låtskriveren i salen, og skal avsløre hvilke låter de velger å gi ut. Men her høres så skummelt ut at det var vel ikke mange som meldte seg på? Nei, det var jo 3000 et eller annet. Nei! Så det var jo veldig mange. Det var overraskende mange. Over 3000? Ja, det var mer enn vi forventet. Det er jo tydelig at det er mange som har et uttrykksbehov, som sitter hjemme og har låter, som de bare ikke har gjort noe med. Ja, for hittil så har det jo vært masse plasser for sangere og uttrykk seg, men låtskriverne har kanskje ikke hatt så fete kår. Nei, for det skal jo godt gjøres å både være god på, immer god på å skrive låter, og veldig god til å fremføre dem og være artist, da. Ja. Og for eksempel, jeg fikk veldig kick da jeg hørte Like a Virgin, første versjonen av Like a Virgin til Madonna, skrevet av to menn. Og den er jo liksom like, den er litt annerledes, spesielt fordi den er spilt av to menn. Ja. Og så møtte de Madonna. Madonna valgte den låta og ga den ut, og så resten av historien. Men dere der med å lukte en hit, Morten, jeg mener, mange når de hørte Take On Me, så sa de, oi, for en fantastisk låt, men skjønt dere at Nei. Det kan bli. Nei. Nei? Nei, altså Take On Me, alle tror i dag uten videre, altså naturlig nok, at Take On Me var en umiddelbar hitlåt, men det var tvert imot. Altså, Take On Me er et eksempel på hvordan det ofte egentlig er. Take On Me floppa 3 ganger. Nei. Internasjonalt. Jo. Og det som er uvanlig er at en låt får så mange sjanser. Det var fordi at den var så sær. Ja. Og det er ikke så veldig mye som ligner på den låta hvis du tenker det om. Så, og det er fordi den er litt sær. Og det gjorde at det var vanskelig for den å komme inn. Så den gikk en hard vei den, før den endelig plutselig ble en instant hit. Men hvordan var det for dere da, guttene i bandet da? Hadde de klokketro på den, eller tenkte de, nei, nå dropper vi den? Nei, vi trodde på det, vi gjorde det.
vi visste det på en måte. Vi visste at det lå der. Helt fra starten av. Det var første singelen, liksom? Det var første singelen, det visste jeg første gang jeg hørte riffet. Magne spilte meg riffet sammen på. Paul spilte piano, Magne spilte... Nei, omvendt. Paul spilte kassegitar bare. Det var den første melodistrofen jeg hørte de spille for meg da, når vi traff hverandre. Har du vært borti andre ganger der du har hørt, ikke nødvendigvis egne låter, men andre sine låter, og sagt at det blir en hit, og så har det stemt? Ja, det har det, ja. Har du noen eksempler da? Ja, det flere, men jeg må huske dem. Jeg må tenke på dem litt. Altså, for eksempel You're Beautiful. Hva heter han da? James Blunt. James Blunt, ja. Det var jeg umiddelbart, det visste jeg med en gang kom til å bli en verdenshit. Det samme med den Scorpions-låta, Wind of Change. Ja, ja, den ja, også visste jeg med en gang jeg hørte det. Og det er mange sånne eksempler, men det betyr ikke nødvendigvis at jeg er flink til det. Men på visse ting så kjenner du igjen noe da. Så er det andre låter som jeg aldri ville gjette på. Ja, hva er det mest overraskende hiten for deg? Nei, det vet jeg ikke. Nei. Det er jo som regel ofte ting som du finner uinteressant, som allikevel blir en hit, ikke sant? Vi har jo besøkt av Gullvis senere i programmet her. Ikke apropos, håper jeg. Nei, ikke nødvendigvis. Nei, det absolutt. Det er et interessant bilde på hvordan popbransjen også funker, for at det er ikke først og fremst egentlig ment som en låt de skal lage, men de er veldig musikalske, og så liker de seg med det, og så skjer det noe, ikke sant? Så er det catchy, så treffer det. Og i tillegg så har det jo en annen side ved seg som gjør at det blir et fenomen da, som folk har lyst på. Mm. Mens, Marte, har du hørt noen hitter blant det? Har du noen du har følelser for? Ja, og det absolutt. Men jeg har jo hørt Grovskissene. Ja. Og så er det må jo havne hos riktig artist. Det er ikke sant, Take On Me var det dere som sto for, og med deres apparat, og i den tiden. Ja. Og det må liksom klaffe da, og de artistene som er med også, velger ikke nødvendigvis bare... Det er ikke bare at det er en fin låt. For det må passe, de må tenke, hva kan jeg gjøre med denne låten her? Kan jeg dra den videre? Kan jeg gjøre den større og bedre? Absolutt. Men det interessante her, jeg må bryte inn. Kom igjen. Det er at du... En stor låt, finner du bare hvis du finner en bitteliten låt. Du leiter etter en bitteliten låt, det er det du gjør. Når du leiter etter store låter. For det er sånn de starter, det er der du finner dem. Du hører det på kassedigitær, vet du? Ja, men også, det er nettopp det lille frøet, en kime av noe som er spesielt, som er annerledes, som har det ved seg. For du leter etter karakter, egenart. Det er der du finner de store låtene. Så finnes det masse låter som er hitlåter, men de forsvinner like fort, det vet vi jo. Men det er enkelte låter som blir stående litt. Mm. Og da leiter du etter små som Take On Me, som bare blir mer og mer populær. Det kan du si, den har sin egen karriere. Har du skrevet noen hitlåter, du da, Marte? Det hadde tatt seg ut. Du har skrevet en låt en gang? Ja, men det var takk og Gud at det ikke var på videregående. Det var på ungdomsskolen, Operasjon Dagsverk-låt, som er en litt smalere sak, som heldigvis ikke ble gitt ut. Vi skal jo snakke litt mer, eller ønsker jeg lykke til. Tusen takk! Morten, du skal synge for oss senere. Vi skal handle litt om hit senere, og vi skal som sagt møte Ylvis, men aller først så skal vi ha konkurransen vår. Vi er jo ved operan, og da passer det jo godt å ha et operaspørsmål i dag, og da er det Heddy som stiller det.